Hallo og velkommen til dagens stream. Håper dere har det kjempeflott og alt dere der. Og jeg håper at dere hører meg greit og alt dere der. La meg gjenta meg selv, selvfølgelig. Hallo, Sadness Joyful. Velkommen skal du være. Jeg håper du har det kjempeflott og har en fin torsdag. Det er torsdag i dag. Jeg begynner å bli litt sånn, ikke døgnvill, men liksom dagvill, kan man kalle det. Jeg liksom, i dag tenkte jeg at det var onsdag, og så kom jeg på, nei, det er torsdag. Hallo Raf Bilder, velkommen skal du være. Håper du har det fint, du og. Jeg tenkte å si, har du hatt et annet navn tidligere? For du er liksom moderator, men jeg kjenner igjen. Nå må du gjette. Jeg hater å gjette på sånne her ting. Jeg vet faktisk ikke. Jeg ser du har vært ganske aktiv her da. Det er ikke Alf. Alf ville aldri bytte navn. Det er Trampe, tror jeg. Tror du det? Jeg håper det. Jep, ok. Hvorfor i alle dager har du byttet navn? Det er forvirrende for gamle damer dere her. Du må jo skjønne såpass. Kan ikke forvirre oss sånn. I big failed. Og jeg sender strøyfull. Du rebrande. Så du skal faktisk begynne å legge ut ting på kanalen din igjen? For det er i så fall supert. Så ja, jeg har hatt en eventfull dag. Jeg tenkte jeg skulle fortelle dere om det før jeg begynte å spille. Hei Marius, velkommen skal du være. Håper du har det kjempefint. Hallo militanten, velkommen skal du være. Så mens laptopen min driver og skrur seg på, for det tar jo mer som et halvt år, så kan jeg jo fortelle hva jeg har gjort i dag. Jeg har vært med på en online skrivegruppe, faktisk. Og jeg har vært med på en Discord hvor jeg har drevet og skrevet med folk, men da har jeg liksom ikke snakket med dem eller sett dem. Vi har bare chatta, liksom. Men så i dag da, så ble jeg invitert til en fyr ifra Polen om å bli med i en sånn skrivegruppe da, og jeg bare ok da, det var litt skummelt, og vi måtte bruke Zoom og greier og Slack og litt forskjellig sånn. Slack har jeg brukt tidligere, men Zoom har jeg aldri brukt før. Det var litt skummelt, men en annen sånn skrivevenninne fra Sverige, hun var også med, så det var liksom sånn her. Først og fremst, det var første gangen jeg snakket med henne noensinne. Vi hadde også bare chatta i lag. Men så var det liksom fullt av andre folk fra masse forskjellige land. Og vi satt og så på hverandre og snakket med hverandre. Og selvfølgelig snakket på engelsk. Og min engelsk muntlig er mer som ræva. men jeg fikk skryt fra min svenske venninne etterpå at jeg var ikke så ræva som jeg påstod. Så det er jo fint. Men vi satt og snakket litt og sammenlignet opplevelser til det som skjer rundt omkring i verden akkurat nå, litt sånn her. Så det er fint. Jeg ser også at Salomonsen har kommet, og Pizza Gutt har kommet, og det er dem sånn. Og det ser ut som at chatten er eid av moderatorene. Det har du helt rett i, Pizza Gutt. Jeg håper også Pizza Gutt hører. Hvis ikke, så håper jeg at noen kanskje kan skrive litt om det er noe sånn her viktig, eller hvis det er noe han lurer på. Så det har vært fint. Men ja, så jeg var med på en sånn skrivegruppe, og det var faktisk ganske koselig, så jeg skal være med igjen i morgen, fordi at de har skrivegruppe nå to ganger om dagen,
Men jeg føler det litt sånn overkill, med tanke på at man har sett, jeg tror vi satt i en og en halv time i dag på en av de gruppen. Og jeg tenker 3 timer om dagen med skriving, det blir litt for mye. Spesielt når man skriver sånn der kleine scene hvor folk ser rumpa til andre folk og sånn der. Jeg kan ikke skrive det hele dagen. Da går jeg bare og tenker på rumpa. Så ja. og så har jeg egentlig bare gjort masse tull resten av dagen. Og så ordnet vi spagetti og kjøtt i saus. Heter det det på norsk? Jeg vet på svensk så er det kjøttfærsås, kaller de det. Men ja, vi spiste pasta i alle fall. Og når jeg skulle helle av vannet, så klarte jeg selvfølgelig å helle liksom, vannet over her, sånn, på hånda. Så, jeg vet ikke, jeg har ikke fått noe blemme eller sånn, for vannet var ikke helt kokende, men det var veldig varmt. Men det stekk over liksom hele hånda her, sånn. Og det klør, og det er så ekkert. Så ja. Hvordan bok jeg skriver på? Nei, si det du. Tingen er at det er en fantasybok, men jeg føler liksom at det må være noen slags form for romantikk i. Men jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det, uten å liksom spoil masse greier. Men det er ikke liksom en kjærlighetsbok med fantasy, men det er mer fantasy med innspill av, vet ikke, kanskje kjærlighet? Jeg vet ikke. Rumpa er det i alle fall. Så det er jo fint. Veldig barnevennlig. Skal jeg tilkalle Jeanette din rumpevenn? Tja, jeg vet ikke. Det kunne jo vært fint. Men jeg tror ikke hun blir sjalu over at jeg har andre rumpevenner. Spesielt når det er en rumpevenn som ikke eksisterer i det virkelige livet, så ja. Jeg skulle skrive i chatten, og så kom reglene mine opp, som at jeg ikke vet mine egne regler, liksom. Hilde, snakk om ting du ikke vil høre. Hei, og velkommen. Pizza. Gutt. Smilefjes. Sånn. Jeg føler jeg måtte liksom forklare. Jeg måtte forklare meg selv. Herlighet. I alle dager. Skal vi se, da tror jeg faktisk laptopen er sånn her halvveis våken eller noe sånn. Så kan jeg prøve å se. Den er mute, det er jo bra. Jeg hater å høre meg selv. Det er sånn her. Det går greit å liksom bare sette og snakke skit og sånn der, men med en gang jeg liksom hører meg selv, samtidig som noen andre liksom ser på meg, så blir jeg skikkelig sånn der flau, eller hva man kan si. Jeg vet ikke helt. Gullerøtteren har også flyttet inn i bokhylla. Jeg er litt bekymret med den også. Du har vært på Hilde, jeg har ikke vært på bokklubb i dag. Det blir feil å si. Skrivegruppe. Jeg kan ikke si. Skrivegruppe. Ikke bokklubb. Det er viktig å få med, for jeg skriver om, i bacheloroppgaven min, så skriver jeg om bokklubber. Det er ikke helt det samme som det jeg har vært med på. Lenge leve gullerøtter. Tull. Jeg har fått bok i posten da, i går. Reading Groups. The Reading Groups book. Rett og slett om lesegruppe, eller bokklubber. Jeg kjøpte en brukt over nett. Og den har tydeligvis vært på Toronto bibliotek. Hvis den fokuserer. Toronto. Så har jeg brukt bok som har vært i Kanada. Det er jo litt kult. Sikkert full av virus. Neida. Vi satser på at det går fint. Har jeg noe mer å fortelle om? Jeg tror egentlig ikke det. Jeg...
litt kjedelig, kanskje. Ja. Det er liksom høydepunktet i dagen at jeg har skrevet om rumpe, og så har jeg brunnet meg selv. Jeg spiste ost og kjeks da, etter middagen. Så det var jo fint. Vi lever rikmanns livet. Høres litt sånn ut, men ja. Jeg tenkte jeg skulle spille City Skylines i dag. Fordi jeg digger det spillet, og jeg har begynt å spille litt mer i det siste. Jeg har ikke gjort noe siden siste streamet det, faktisk. Jeg tenkte å si ventet på dere, men se hvor i alle dager ligger spillet hen. Der er jeg. Jeg har spilt Stardew Valley i stedet. Jeg har endelig fått med en dinosaur, så det er jo kult. Hvorfor jeg skriver om rumpa i boka mi? Kan noen skrive i chatten at det er fordi at jeg vet ikke, rumpa er interessant. Spesielt sexy mannerumpe. Det er veldig fint. Fordi at jeg vil ha kjærlighet i bildet. Ja, det er jo for så vidt. Og man må liksom starte det på noe vis. Jeg vet ikke helt. Lord Lien, hallo, velkommen. Og Tarald N, velkommen. Er det noen firkantet folk her? Det er veldig mange firkantet folk her. De fleste her spiller vel Minecraft, så det er jo fint. Tingen er at jeg har laget en bedre versjon av Smøla, og jeg har bygd den veldig, veldig firkantet. Det fikk jeg klage på siste stream av det. Så derfor tenkte jeg at jeg skal... Derfor tenkte jeg at jeg skulle prøve å bygge litt mindre firkanter nå, da. Men det er veldig effektivt i begynnelsen å bygge firkanter, for du får mest mulig hus utifra plassen, på et vis. Men, ja. Lord Lien, jeg er ikke single. Jeg er gammel gift kjæring, tenkte jeg å si, men jeg er ikke gift. Jeg har samboer, da, så jeg er litt kjedelig. Jeg vet. Det er fordi at romper er interessante, spesielt kvinnelige manneromper. Vel, altså, jeg vet ikke helt hvordan man kan definere en kvinnelig mannerompe, men ja. Så vi har Aspen Park, hvor vi skal bygge masse industri. Og den er jo ikke helt firkantet. Den er som en sånn skjev firkant. Og så har vi Sterling Heights, som ikke helt sånn tjung, tjung, tjung. Den har litt sånn bøy på seg. Sånn at vi bygde vel en hel haug nye hus her før vi ga oss sist. Ja, her sånn. Vi har bygd mye high density resident greia. Og det skal vi vel fortsette med her bort igjennom. Magnolia Hills. Oh shit. De trenger arbeidere, altså. Vi har behov for flere folk. Vi har en del penger, så vi kan bygge veier. Tror dere jeg husker hvordan veier vi har brukt da? La oss zoome oss litt inn på det veien her. Er det sånne her type veier? Det er litt sånn dumt å bygge sånne små veier, egentlig. Men det går bra. Min første idé var å bygge liksom helt firkantet veier, da. Men hvordan skal vi gjøre det her, da? Jeg prøver å tenke litt. Hvis vi bygger en vei som går der, den må litt lenger, tror jeg. Hvorfor ble de sur der borte? Jeg vet ikke. Hvis vi bygger en sånn som går sånn, i en bue her sånn, og så en bue her, kanskje vi skal ha en runding? Får vi til det? Raph Builder har ordnet seg en kopp med te, og hentet noen britiske tekaker. Jeg har glemt vannet mitt. Jeg skulle ha en flaske med vann her, men den står på stua, så det er jo... Fint.
godt jobba, Hilde. Får vi til en sånn... Jeg ville egentlig ha en... Ok. Så hvis vi avslutter den... Jeg vil liksom ha en... Ok, vi kan ha en rak vei her. Og så har vi bøy. Det var mye bedre. Å gud, det her kommer ikke til å bli en runding. Den bøyen der ble alt for... livått, tenkte jeg å si. Ok. Men vi kan... Noe sånn? Jeg vet ikke helt om det ser så veldig bra ut, men... det går bra. Skulle vi ha hatt en vei som går ifra her og inn på den veien? Eller blir det kaos? Det kan bli kaos. Jeg tror det kan bli kaos. Vi gjør ikke det. Vi tar heller litt sånn. Men jeg vil ha den... hit. Alt for å ikke lage en firkant, altså. Noe sånt? Ser det ut som... ja, jeg vet ikke. Lag en enveis kjør til innkjøringsrampe. Innkjøringsrampe hvor? For... ja. Jeg kan få din vannflaske senest joyful, så bra. Tarald sier at det er godt med litt snacks. Ja, det er det. Jeg skulle jo ha laget en mannerumpe, da. Det, dere har helt rett i det. Skal jeg fjerne det jeg har bygd, og så heller bygge mannerumpe? Kanskje ikke. Jeg tror ikke det blir så populært. Jeg vet ikke. Det er vel noen av dere her, kanskje, som liker mannerumpe, men... ja. Så jeg tenker vi lager litt sånn, da. Men det er vanskelig at de ikke overlapper hverandre. Eller vanskelig å få det så de ikke overlapper hverandre, samtidig som man bruker mest mulig av plassen man har. Oi, det har vært veldig, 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 veldig stor bøy. Det har vært ikke så ille. Det blir mer interessant her, da. Hva i alle dager skal vi gjøre der, liksom? Vet ikke. Vi får se. Jeg har ikke lagt inn noen mods ennå. Men jeg har fått en del anbefalt. Så det blir sikkert spennende når den tid skjer. Skal vi... Dette blir krysset fra en viss plass, da. Men ja. Så vakkert. Senest joyful er verdt for meg. Tusen hjertelig takk. Så snilt. jeg så bare den der my eyes. Så han Raf bilder. Beklager. Jeg kan ikke noe for at jeg er dårlig til å bygge. Vet ikke om vi trenger vann akkurat der, men jeg tror kanskje det blir vel noen som klager etter hvert. Så nå er spørsmålet hvordan vi skal sette opp ting, fordi at
hva vi har her? Det butikker? Det ikke da? Tror det. Sånn low density. Her bortpå har vi... Hvorfor klarer jeg ikke å se hva det er? Kontor? Nei, butikker. Er det jo... var det her putta vi kontor? Ja, vi bare sjuka det inn der, sant det? Så her skal vi ha mer butikker. Skal vi ha mer eller mindre hele den her til liksom residential? Kanskje? Men vi kan begynne herifra. Fordi at her er det enda en god del sånn døde tre og sånn her. Det er ikke så trivelig, liksom. Så hvis vi bare plopper inn litt sånn her. Vet ikke om det... Det er kanskje dumt å bare ha en vei. Utifra den her. Det blir ganske mange som blir å kjøre der. Vi må selvfølgelig ordne et bedre system med buss og sånn da. Men la oss bare få inn litt folk først. For det ser ut som vi trenger ganske mye folk, så da gjør vi det. Sånn. Vi må se hvordan det blir med politi og skole. Alt sånn der. Tøv. Oh, den ble den... Ja, det blir to små hus her. Hvis det er mulig. Vet ikke. Vi trenger litt... skal vi se. For det her, offices, er også i samme greia som industri. Noe som er litt ulogisk, men jeg synes de heller kunne hatt sin egen sånn office-greie, men vi trenger flere butikker. Hvis nok, så da ordner vi vel det også, da. Og den skal vi ikke ha. Jeg vet ikke helt hva vi skal ha langs den veien her, om vi skal ha noe i hele tatt. Her popper det opp masse boligblokker. Det er jo herlig. Oh my god. Jeg liker at man liksom kan se byen litt sånn i bakgrunnen, sånn. Der borte er det et hus som er forlatt. Fikk de ikke nok arbeidere, tror jeg, eller? Hvem vet? Men... Det virker som at de har det ganske greit her. Her må vi begynne å fjerne ting. Den her er full. Salomonsen sitt kjøkken. Et fint tips. Kontoret kan brukes for å dempe støy mellom kommersielle områder og boligblokker. Oh, det er jo lurt da. Det har jeg ærlig talt ikke tenkt på at det blir mye støy fra butikker og sånn. Du kan jo lage en sti ned til ferja. Det skulle jeg ha gjort. Jeg kan lage en sti her sånn. Hvis jeg er rask om pausespillet. Så ikke spillet plutselig finner ut at hei, du skal... La oss bygge et hus akkurat der du... For jeg tror ikke vi kan liksom få til en sti mellom her, kan vi det? Vel, det kan vi først og fremst, men jeg trodde jeg hadde på den der bøye... Bøye tingene. Det var litt tullet av meg. Sånn. Så kan vi ha en sti her også, egentlig. Som går litt sånn. Jeg digger stier, ærlig talt. Skal vi ha noen stier liksom imellom her? For vi har gjort det her, for eksempel. Så har vi stier imellom. Vi har stier her også. Så synes jeg egentlig vi kan ha en sånn sti som fortsetter sånn. I alle fall.
Og så skulle vi ha den sti her. Den så litt rar ut. Se på den, den har liksom en sånn rar kant. Men ja. Lag en vei ut til motorveien. Ut til den her. Eller misforstår jeg deg? For det er jo den som er motorveien, egentlig. Vi har jo noen litt større veier, men... jeg vet ikke. Sånn. Jeg er litt for glad i stia, ærlig talt. Jeg kunne ha puttet stia overalt her. Oi, den har vært sånn rar, men ja. Det går så bra. Den ser litt sånn her. Jeg tar dem for lang før jeg bygger en sånn bøybane. Der, den ble likere. Selv om den absolutt ikke passet med den der, men det er så. Det går bra. Og så... Der... Her har det heller ikke vært å bygge noe ennå, så vi... Oh. Den var akkurat i gang å bygge, tror jeg. Sånn. Den ble koblet opp, ja. Skal vi se oss for... Stian her ser fryktelig ut. Skulle vi ha den sti her også, kanskje? Vet ikke om det er nødvendig. Vet ikke helt hva vi skal ha her. Militantens dekk. Du får koste videre, du også, militanten. Og håper du har det fint. Og alt sånn der. Stakkars militanten fikk ikke lov til å gå. Man gikk lall. Fordi han er ikke glad i oss, tenkte jeg å si. Skole og sånn der type ting. Barneskole. Vi må ha en barneskole bortpå her. Tingen er at jeg vet ikke helt om... Den går på radius, eller om det er liksom de grønne veiene man skal se etter. For at man ser jo liksom at noen av husene er blå, mens andre er rød. Så jeg vet ikke helt, for hvis ikke må vi ha fryktelig mange skoler, tenker jeg. Hvis vi ser her, så er det veldig mange hus som er rød. Det er om de har graduatet, altså gjort seg ferdig eller ikke. Om de er røde eller ikke. Så jeg tror det er de grønne veiene vi liksom skal fokusere på. Jeg tror det. Hallo Tristan Gaming og hallo Mygg. Velkommen skal dere være, begge to. Jeg vet ikke hva jeg gjør, så jeg bare gjør det sånn. Nei. Nå har de noe i skole i alle fall. Vi har bare ett bibliotek. Det er litt sløft med tanke på at det er faktisk én bibliotekar. Nesten. En nesten bibliotekar. Vi kan putte den der, for da blir det jo ganske mange. Den har vi ikke råd til. Vi kan ta high school også, for det kan også være ganske greit å få til. Se, den har ganske stor radius. De kanskje kan reise lengre enn barneskoleunga. Kanskje det som er tingen. Jeg vet ikke. Jeg tenker kanskje vi begynner sånn. Vi må også buss... Vi kan på metroen
Klarer vi å plassere den her? Nei. Her? Kanskje ikke går fordi at linja allerede er på plass der. Så vi kan ikke bare klikke den på. Men hvis vi har en metro her sånn. Jeg vil jo tro at det går greit. Distance too short. Åh. Jeg hadde et håp om at jeg slapp å ødela den linja. Distance too short. Ok, greit. Hvorfor vil ikke den klikke seg på? Jeg kan liksom bygge den helt inntil. Ok, altså. Søren, det kostet det penger å flytte den? Jeg vet ikke. Det går helt fint. Ja, ok. Vi gjør det sånn. For da... Spørsmålet er, skal vi ha en linje som går hele ruta? Eller skulle vi ha hatt en metro som går dit, og så får de stopp her, eller gå av, og så gå den? Jeg tror... Vi tar og sletter den. Og så tar vi en som går her. Sånn. Og så tar vi en som går hit. Sånn. Da må vi selvfølgelig ha andre farger. Vi kan ta en som er mørkblå og en som er mørkrød, for de er under bakken, sant? Da må de være mørk, for da vil de som er her kunne ta dit. Vi skulle egentlig også ha satt opp en her. Skal vi gjøre det? Spørsmålet om vi skal ha den her, eller... Hvor har vi bust opp? Vi har bust opp her. La oss ta den der, da. Sånn. Åh, vi kan ikke ha den under vann. Fudge. Ok. Vi kan putte en metro her borti, eventuelt. Får vi lov til å flytte den? Enten... out of city limits. Da må vi ha den inne her noen plass. Hvis vi har den... Hvor er det vi har busstoppet her? Vi har busstoppet her. Er det noen viktige hus da, her da? Der. Dinospagata, den må vi ta vare på. Den. Men... De her kan vi... Ok. Så den er Dino sin. Det var bra jeg sjekket. Eller så kunne jeg den som har vært i røve for å se det sånn. Ser jeg på feil plass? Her var det jeg sjekket. Ok, så vi kan putte den der. Da trenger vi bare å bytte. Ta bort en.
Men det er en del bråk, så jeg tror vi tar dem med lengst bort ifra liksom, der folk bor. Så vi putter den her, for det ser ut som Dino overlevd. Det er bra. Sånn. Nå har vi ikke så mye penger igjen da, så vi kan egentlig bare sette i gang spillet videre. Nå begynner vi å trenge flere butikker igjen da. Har jeg ploppet ned sånn at folk skulle kunne bo der? Jeg er ikke helt enig med meg selv med akkurat den. Men ja, de får jo bare bo der da. Skal vi se... Jeg tror mye av det er fordi høy befolkningstetthet. Da må du naturligvis ha flere skoler. Sånn sett, ja. Du klikker linja i ettertid, Hilde. What? Jeg må være flinkere og følge meg i chatten. Hvorfor ikke sette den på andre siden av veien? Det var et godt spørsmål. Jeg har egentlig ikke noe svar på det. Jeg bare tenkte ikke så langt. Jeg er litt treig, ok? Jeg tenkte å skylde på at det var noen som sa til meg at jeg ikke måtte ha ting langs hovedveien. Men jeg har jo puttet den langs hovedveien. Så ja, jeg vet ikke helt. Er det hus som mangler strøm? Det er sikkert sånn akkurat imellom noe. Skal vi... vi har for lite strøm, har vi ikke. Ok, men da putter vi ned en sånn snurrevippsak ut i havet. Sånn. Green energy! Den setter i gang, ikke? Snurrevippsak. Dette var vår første snurrevippsak, da. Første snurrevipsak. Sånn. Hallo, cool. Velkommen skal du være. Håper du har det fint. I det kalde nord, tenkte jeg å si. Hva er det her for? Ja, det var at den var full, ja. Får dere strøm snart, eller? For det er ikke bygd, ja. Ok, greit. Sånn. Det blir vel bygd her ganske straks. Så det går bra. Skal vi sette opp... Har vi råd til noen slags form for park? Det har vi jo. Large playground. Oh my god. Skal vi ha den at med skolen? Jeg tenkte egentlig å ha den her da, sånn at vi liksom... Kanskje kunne fortere få strøm, men... Vi putter den der. Så har folkene våre en plass å dø, tenkte jeg å si. For jeg hadde en sånn lekepark her på, på den andre byen min. Og da endte jeg opp med at det var folk som dødde av en eller annen grunn. Hvordan mods jeg bruker? Jeg bruker ikke noen mods, men jeg har et par DLC-er. Jeg vet ikke helt hva de heter. Jeg lurer på om det er noe sånn der Green Energy og Nightlife, eller noe sånt der. Jeg vet ikke helt, men vi har vært i en small city. Cable cars kan vi ha. Monorail tracks. Cargo train. Train station. Vi kan ha tog. Kult. Hydro power plant. Flowing water is an infinite source of kinetic energy. Nei, power, ikke energy. Vi kan bygge en demning. Vi har jo dere vanngreieren borte her. Vi har jo en yoga garden. Vi kan ordne.
Så det er jo fint. Very nice. Jeg vet ikke om jeg blir å bruke tog da, for at... Eller, altså, ja. Når jeg liksom må... Jeg tenkte å si... Nei, jeg stoppet liksom litt opp. Kan jeg liksom ha sånn transporttog? Ikke ha folk liksom en ting? Jeg vet ikke. For jeg liker veldig godt metroen, bare for at den er under bakken. Den er så lite til bry, liksom. Det er veldig fint. Sånn. Kan bygge en sånn liten firkant. Hallo, Vomar! Mindre firkanter. Alt du ser er mindre... Nei, jeg bøyde firkanter. Bra jobba, Hilde. Jeg synes jeg er veldig flink. Se på den her. Den er rund i kanten. Jeg tenkte egentlig å ordne en runding da, men det var vanskeligere enn forventet, egentlig. Så... Det er jo trist. Jeg kan jo gå vill her da, og ordne en trekant. Men ja. Vi får se. Akkurat nå trenger vi ikke så mye sånn her. Men her har vi en... Åja, ok, greit. Den var litt sur, men det gikk bra. Den ombestemte seg. Den trengte ikke å være sur lel. Skal vi ordne mer metrolinje? Fordi at vi har nå en linje som går herifra. Vi kan ha en linje som går sånn. Og så en som går hit bort. Så der. De er over i forskjellige farger. Vi kan ha en mørkegrønn en. Og en mørkegul en. Det blir litt for... Hva vi kan ha? Rosa? Mørk? Lilla funker, sånn. Og så har vi en del busser og sånn, da. Cable cars. Hva de liksom er gode for? Can travel steep slopes, so stops can be placed in different heights. Så for eksempel, på denne siden er det jo litt høyde. Hvis vi... Jeg får ikke til! Har du ikke følt meg, Vommar? Det er jo trist. Men her kunne man ha en sånn cable-kart, da. Opp der i fjellet, for eksempel. Men jeg vet ikke helt hvor mye vits det er. Men så var det stryet her. Her kunne vi egentlig bygd en demning. Det er vel under strøm, kanskje? Hvor vi liksom... Kan vi plassere... Null... Hvorfor vil den bare produsere null? Her er 16... Det var ikke så veldig mye, altså. 16. Jeg har ikke nok peng. 0. Jeg vet ikke helt hvordan man liksom ser hva som er. For det er 16... 0. Jeg tenkte liksom den ville være overalt, men ja. Overalt, faktisk. Olje, kull. Masse rart vi ikke har råd til. Så ja, jeg vet ikke. Det virker ikke som at det er noe alternativ for oss da. Det har flyttet inn en god del folk her. Det er jo veldig fint. Jeg lurer litt på
Kan vi se støynivå her om stan? Det er sikkert. Det plinga. Hva i alle dager som skjedde? Jeg er nysgjerrig. Det har ikke kommet noe. Vovmar donert 10 kroner. Lag mindre firkanter. Ok, jeg skal gjøre som du sier. Jeg skal se på støyen først da. Oi da. Her bortpå må vi gjøre noe med saken. Her vet jeg ikke helt hva man kan gjøre. Egentlig. Bedriftene mine søker folk. Jep, de gjør det. De sliter litt med å finne seg folk. Men her er det liksom litt støy. Men hva er det liksom som demper støy? Demper det støy hvis vi putter på tre, for eksempel? Når det kommer til politigreier, så virker det som at ting er greit. Her bort på... Skulle vi hatt noen politigreier da? Det har jeg ikke tenkt på. Og vi tar brannstasjonen først, tror jeg. Egentlig skulle vi hatt en sånn stor brannstasjon. Prøv å tenke hvor det er liksom lurt å plassere den. Men det ser ut som den når jækla langt. Uansett hvor jeg plasserer den. Så hvis jeg plasserer den her. Skal vi se hvor mange som blir glad? Nesten all, tenkte jeg å si. Det var kanskje ikke så lurt å plassere den der. Jeg skulle ha plassert den midt her sånn. Men det er noe så. Politi. Vi kan putte en liten politistasjon. Ned her sånn. Og gjør det. Vi plasserer den litt åpent den nå, sånn at vi går i kjent stil, tenkte han seg. Vi har ganske mye pluss nå da. Og vet ikke om vi har tjent så bra. Nå er Vovmar blakk. Uff da. Du gir meg dine siste 10 kroner, Vovmar. Det er noe bra snilt. Jeg skal benytte dem bra, tenkte jeg å si. Men trenger de ennå folk? Jeg bort på trenger de ikke noe folk. Butikkene ser det ut som det går greit med. Vi har behov for flere butikker. Det kan vi nå fikse. Vi trenger ikke å ploppe ned så mange. De som bor her får veldig mye støy da. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg ploppet ned dem der. Det gjorde jeg sist jeg streamet. Så vi skylder på det. Jeg tenker vi putter ned kontor langs denne veien. Som en slags sånn støydemping. Så får vi se om det faktisk funker. Vi håper jo det. Hva kan vi gjøre? Sjekk søppel. Processing status er ikke helt bra. Vi har begynt her bortpå da. Incinerate plants. Er det det vi har her bortpå? Japp, det er det. Så man skulle jo tro at de liksom... fungert greit. Processing rate. Skal vi se på den her. 25. Så dem er likere egentlig. Vi kan putte den ned der da. Der, da er vi på grønt igjen. Da trenger vi ikke å tenke på det på en liten stund. Skal vi speede opp litt mer? Vovmar, har du lyst til å navngi bygning? Vi har blant annet noen fergestasjoner. Vi har litt bibliotek og skole. Vi har diverse sånne her. Vi har en som heter Fisekua, for eksempel.
men de grønnene har ikke noe navn. Så det fint. Det går folk over her. Se på dem. Så fint. Tror dere de tar bussen hit, og så går videre, liksom? Skal vi sjekke? Jeg vet ikke helt. Kommer det noen busser her? Eller står de fast i køen? Der er det noen busser. Her går det folk. Vet ikke helt faktisk hva de gjør, fordi at noen av dem gikk på bussen, mens andre går liksom videre. Kanskje de har parkert bilene sine litt rundt omkring. Har ikke trafikkproblemer, jeg lover. Marius say oh my god. Er det på grunn av at folk går over broen? For det er jeg veldig fascinert over. Se hvor bratt det er her da. Det er så bratt at folkene er som bare forsvinner ned i bakken. Se her. Om det kommer noen da. Oh, der! Så den kommer opp igjen. Oh, der! Og den bare forsvinner. Wow. Man har det bare så artig som man gjør det selv, ikke det må jeg si? Beyond the Sea på en av de grønne? Eller vil du ha på en av fergen? Jeg vet ikke helt. For du presisterte ikke hva du ville ha det på. Jeg vet ikke, vi kan jo gi navn til fergen også, faktisk. Vi kan gi navn til alt. Jeg har prøvd å gi navn til sånne ville dyr og sånne, men det fungerer ikke så veldig bra. For å være helt ærlig. Men... Pling! Pet alligator? Bør jeg være bekymret? Sikkert. Mest sannsynlig. Skal vi se da. Jeg skulle se på den der største... rundkjøringen. Ja, den var ikke så stor. Men den her da. Kan ikke bruke den som mal heller, liksom. Til å ordne en sånn runding. Det skulle ha vært mulighet å liksom gjort dem større. Noe rundt vannet. Beyond the Sea. Jeg vil si en av fergen, kanskje? Beyond the Sea. Hva er prosent? Åja, det er hvor langt på vei den var. Se. Industriplassen ser trist ut. Jeg vet det er nye bygninger. Jeg bare ignorerer det. Vi har tog, liksom. Cargo train. Fordi at det jeg lurer på er om vi kan koble opp liksom toglinja på, for jeg tror det som går her bort igjennom er en toglinje. Det ser sånn ut. Om det liksom er mulighet til å putte på en sånn cargo line på den. Vet ikke. Cable car. Tenker jeg at jeg vil ikke ha noe cable car. Ting tang. Slutt og mas. Herlighet. Jeg tror jeg putter ned litt mer. Har du ikke nok vann?
Å, du er akkurat utfor. Selvfølgelig er du det. Sånn da, sorry. Håper det ikke var for sent. Å, stakkars. Stotter og venter, jeg vet det. Jeg putter ned litt mer sånne her områder. Industri. Det er kanskje litt dumt av meg med tanke på at jeg ikke har bygd veier da. Men vi kan putte dem langs den her. Dit i alle fall. Jeg tenker her på en sånn her søppel håndtering greie. Hei, Tedro! Du er litt dept nå, så superglad at jeg streamer. Ah, så, jeg tenkte å si så bra. Så bra at jeg kan hjelpe deg, var det jeg tenkte å si. Og så ble det liksom bare så bra. Jeg er en klein potet innimellom. Så ja. Kommer den her til å stå og mase på meg helt til jeg bygger ting? For det kan bli irriterende. Forresten, er det noen andre type sånn farge? Hva er det her? Cargo Harbor. Og Harbor. Oh. Vi kan få turister til hvert. Vi må ennå ha en hel haug folk og sånn da, men det er så, det går bra. Jeg tror vi må ordne litt flere hus. Jeg vet ikke om det er småplassene, om det er noe vits i å putte hus der, men vi gjør det likevel. Se hva som skjer. Sånn. Men så var det, det var det jeg lurte på. Jeg ser det er noe stie her. Skal vi ta og fullføre de stiene? Men det er sånn der. Sånn. Er det noe? Det er noe folk her i alle fall. Så man kan liksom prøve å trøppe dem. James Holmes. Oliver Adams. Vi skulle ha gitt alle folkene i hele byen navn. Sånn at når vi har... Nå, det lurer jeg på. Hvis man gir folkene navn, vil det komme opp i dere tweet-greia? Sånn, plutselig så står det liksom Wovmar tweeted, og så bang, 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 bang. Jeg vet ikke. Det lurer jeg litt på. Not enough educated workers. Vel, de får vel seg utdannelse etter hvert. Men for vi har high school. Vi har vanlige barneskoler. Bibliotek har vi. Community school, samme som elementary. Creative arts. Universitet. Skal vi ploppe ned et universitet her? Vi kan. Og vi vil. Det er skummelt å ha mye penger på konten, liksom. For å si det sånn, jeg har ikke snakka så veldig mye om den situasjonen vi er i akkurat nå, men jeg kjenner sjøl at det er veldig enkelt å bli deppa sånn som ting er nå. For det, jeg tror det verste er ikke at man må holde seg hjemme og isolere seg sjøl og sånn her. Jeg tror det som er verst, i alle fall for min del, er at man ikke vet hvor lenge det varer. For har man liksom visst at ja, vi må gjøre det her i 2 uker, og så er ting liksom som normalt igjen,
så har det liksom vært greit. Men nå er det mer sånn her, vi må gjøre det her, og vi vet ikke helt hvor lenge vi må gjøre det her. Så ja, jeg vet ikke. Jeg synes det er litt sånn vanskelig. Spesielt, jeg bor jo borte fra liksom familie og slekt og venner og litt sånn der. Og hadde jo planlagt å reise hjem i sommer og møte alle dem jeg er glad i og sånne her type ting. Men nå er det sånn her, jeg vet ikke om det blir å skje. Blir jeg å møte familien min før jul? Blir jeg å kunne dra hjem? Det er så mye sånn her. Ja, jeg vet ikke. Så derfor prøver jeg egentlig å bare distrahere meg selv, distrahere andre, gjøre det beste ut av det. Her bort på Brende, vi har sikkert ikke noe brandstasjon her bort på, det har vi selvfølgelig ikke. Det var smart av meg. La oss putte ned en brandstasjon, sånn at hele tingen her ikke brenner opp. Så ja. Mygg lurer på om man kan prøve å bruke tid på hobbyer for å drepe tid. Ja, det er jo en sånn her ting som jeg er veldig glad for at jeg har, og det er liksom det at å kunne bruke tid på hobbyer, rett og slett. For jeg har så mye hobbyer. Jeg er en sånn person som har for mange hobbyer. Jeg får ikke gjort noe med det. Men nå for tiden så skriver jeg jo mye. Ja, skriver mye, spiller mye, jobber med bacheloroppgaver. Det er egentlig det det går i. Jeg har også lyst til å sette meg ned og tegne litt de neste dagene. Skal prøve å få gjort det. Tedro sier at det er ikke derfor han er deppa. Det er en veldig personlig sak og ikke noe ille egentlig, men bare superlei. Skjønner. Vel, hvis du har lyst til å snakke om det eller noe sånt der, så går det an å sende meg en melding på Discord, for jeg har all verdens med tid, tenkte jeg å si, så det er bort på halen ikke vann. Så hvis du trenger å snakke om det, se på det her, akkurat utenfor kanten. Hvis du trenger å snakke, så er jeg her, for å si det sånn. Oi, det var mye hus som har vært forlatt. Kan vi ikke slette hus i den her? Og vi kan slette dem. Det vil jeg ikke. Boink. Boink. Her brenner bortpå. Her er det et hus. Det er vel et sånn pittelite det også. Oh my god, det var jo supersøtt da. Det brenner. Skal vi se på at det brenner? Det er jo... Vel, det brenner ikke så lenge. Er det flere hus som er klare for å bli vraka? Ser ikke sånn ut. Altså, det begynner jo å se ut som noe her da. Det er ikke så veldig ufirkantet, men jeg kan liksom ikke begynne å slette alt det jeg har bygget og bare bygge noe nytt, akkurat. Ikke noen, hva med å prøve ting som kan gjøres hjemme som ser interessant ut? Ja, jeg tenker jo også litt at det her er jo den perfekte tida egentlig for å lære seg noe nytt, eller få seg en ny hobby, eller prøve noe nytt. Vi kan kjøre i gang med blimpa, men jeg vet ikke helt, for det er vel mest turister, vil jeg tro, kanskje, som vil bruke, og vi har ikke noen turister ennå. Så jeg tror vi må fokusere på å få inn nok folk til at vi kan putte ned den der båtgreia.
Tror du ikke det? Vet ikke om det er noe vits i å bygge noe her, for det blir så små hus. For jeg ser det sånne par sånne små plasser som jeg er ganske sikker på om jeg har gjort grønn, tenkte jeg å si, men som likevel ikke kan bygges på. Så jeg vet ikke helt hvorfor det er sånn. Det er kanskje fordi at alle ikke er firkantet, og husene er vel alle sammen firkantet på sett og vis. Det er kanskje derfor. Jeg vet ikke. Vi begynner å bygge på her. Ikke nok arbeidere. Game studio, faktisk. Men det står at det er null jobber ledig. Jeg vet ikke. Jeg tror folkene mine trenger å utdanne seg mer, rett og slett. Men jeg vet ikke for hvordan er det? Her er jo ganske nytt, så det kan vi ikke se på ennå. Barneskola er litt rødt, da. Vi skulle ha sikkert hatt, jeg vet ikke, de her oppe vet ikke helt. Har de liksom tilgang til skole? High school. De er ganske røde, men det begynner å komme noen som har fullført. De er ennå så nye, de kan vi ikke se på. Universitetet, vi har mange her sånn, som har fullført universitet. Bibliotek kan man jo kanskje ikke fullføre, men jeg syntes at den tingen strakk seg lengre på bibliotekene enn det gjør her sånn, når man liksom putter dem ned. Hvis vi gjør sånn og sammenligner, ser dere at det er rødt innenfor den grønne tingen. Kanskje vi skulle ha hatt sånn inn her, eller jeg vet ikke, det var ikke så mange gode plasser her sånn. Her. Vet ikke, skal vi gjøre det? Jeg tror vi kanskje tok det over den, ja det gjorde vi. Se! Det er noen som har dødd i lekeparken. Det er det jeg sier. Det er bra at vi lager liksom lekeparker så folk har en plass å dø. Uff. Men ja, vi ødela en sti her. Og det er jeg veldig lei meg for. Så vi må liksom lage en ny en. Hva sånn? Kan vi ha en sti den ved nå? Jeg vet ikke om det er nødvendig. Jeg tror ikke det er nødvendig. Det er game devan, dessverre. Klarte seg ikke. Så det er jo trist. Vi skulle ha sikkert hatt den der teknologiskolen. Tenker jeg. 90.000, det er ikke så lenge til. Du kan speede opp litt, så går det fort der. Skal vi se. Du donert for å få mindre firkanter. Jeg vet, men jeg må bygge veier. Vi ser, Mygge har skrevet, personlig har jeg bygd vifte stand til bærbar PC i akrylikk og lagt PC-kasse fra bønn for å drepe tid. Det var noe som tok yeah med tid og var artig for min del. Vel, det er jo veldig morsomt det. Det er jo stilig også, liksom, å lage noe selv, tenker jeg. For da kan du se på det og liksom være litt sånn stolt over at det her laget jeg. Timmy falt av huska. Ripp. Ja, det var synd på han Timmy. Det vi kan gjøre er at vi ordner en runding her.
tingen er at jeg vet ikke. Jeg tror ikke jeg kan bruke det her som en runding. Den er litt for sånn rar. Vi har... Så vi har en runding. Her sånn. Først kan vi ikke ha hus langs den. Nei. Tror vi kan gjøre om den veien her på noe vis? Der. Der. De får en gigantisk sjukk vei da. For bare noen hus, liksom. Og så... Ok, det her ser fryktelig ut. Sånn. Her har vi en vei. Sånn. Sånn. Kjempevakkert. Vi kommer til å ha masse problemer med at de ikke får strøm bort på her, da. Men det går bra. For linja går faktisk ganske nært. Vet ikke. Jeg tror vi bare, hvis vi gjør sånn, egentlig. Hvis noen bygger her, eller der ganske kjapt. Kom igjen. Strøm. Strøm. Gud. Jeg begynner å bli bekymret. Skal vi? Nei, de kan vente litt. Det går bra. Hallo, Emma. Velkommen skal du være. Emma sier jeg klarte å velte en stabel med planka i sted og brukte en halvtime på å sette dem opp igjen. De var så tunge og så utslitt at det selv... ofte. Det hørtes ikke helt bra ut. Men det var noe bra at du plukket dem opp igjen, da. Sånn. Se her, Vomar. Her er noe som ikke er firkantet. Du kan ikke påstå at det her er firkantet. Eneste er at han fikk en veldig, veldig syk vei, da. Oho, Big City! Oh, floating garbage. Ja! Og krematorium. Det er bra. Water treatment plant kan også være bra. Men, ja, jo, ja, det kan faktisk være greit å ha litt senere når vi er ute via byen. Men jeg vil ha den garbage-tingen. Bare for at den ser så kul ut. Plasserer den her sånn, tenker jeg. Oh my god. Se hvor søt! Tror om den funker, da? Jeg vet ikke. Jeg ser ikke noen forskjell ennå, men vi kan... shit. Se hvor langt det sprer seg. Vi får se på det etter hvert, tenker jeg. Og så var det... helse har jeg ikke tenkt på. Vi har... Herregud, vi har én gravplass. Vi må ha mer, må vi ikke det? Men jeg vil ha et krematorium. Vil ha et krematorium her sånn, egentlig. Så vi har det liksom samlet, sant? Men så bør vi ha både krematorium og cemetery her også. Der kan vi ploppe ned den. Folk blir kjempeglad. Så putter vi ned den. Folk er kjempeglad for det også. Merkelig nok. Hurra! La oss brenne døde folk.
Altså, Vomar, veien her er ikke firkant. Ok, litt da. Men det er en liten bøy på den. Så det er så. Hva er det som skjer her? Er det politiet dere trenger? Crime rate is high. Oh shit. Vi har jo et problem med kriminalitet bort på her. Det er jo ikke helt bra. Vi har politiet der. Der? Ah, på grunn av den veien her, sant? Ah, skal vi ha en på hver side? Ja. Sånn. Skal vi lage en liten sti til politifolkene, sånn at de liksom kan fære på besøk til hverandre? Jeg syns det. Jeg vil ikke... Der! Perfekt! Sånn. Selvfølgelig trenger dere vann. Dere... Akkurat utfør. Dere maser så gære på dere vanngreier. Jeg skjønner det ikke, eller sånn. Sånn. Politifolk må også ha vatten. Det var noe jeg sparet til, som var på 90.000. Var det skole? Ja, det var det. Det var teknologi. Åh, oh shit, vi trenger vann. La oss fikse det først. Ja. Ja. Det her er en sånn der som vil ha vann. Er du koblet opp til et rør? Sikkert ikke. Jeg er litt usikker. Jo da, den er koblet til. Og så må vi ha en sånn grønn sånn ting her bortpå. Jeg kan ikke se at det ser noe mye forskjell med den her lille tingen. Men... Den gjør vel ting litt likere, jeg vet ikke. Oi da. Det går bra. Vi skal kanskje koble den til på et rør også, for så vidt. Tralala. Sånn. Vi har enda råd til et teknologisk, en teknologisk skole, tenkte jeg å si. Den var veldig stor da. Kan så vi plasserer den her borte. Den ville, men den ville ikke. Kom igjen. Her sånn. Vi satser på at det blir bra. Jeg liker ikke at den er nedi en dølp, da. Det er litt sånn der... ser litt stygt ut, spesielt når det er sånn der firkantet dølpe. Men ja. Hvordan ram skal du ha for 500 kroner? For å være helt ærlig, så husker jeg ikke. men jeg og samboeren kikket på en, og da var den til sånn der 499 eller noe i den duren. Så den må selvfølgelig være passende til den stasjonæren jeg har. Jeg kan veldig, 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 veldig lite om datamaskiner. Jeg liker å bruke datamaskiner. Veldig mange hobbyer jeg har er på datamaskiner. Jeg jobber mye med datamaskiner, men jeg kan veldig lite om det. For å si det sånn. Hvorfor ikke ha en stor politistasjon? Det kunne jeg ha hatt. Jeg tenker at når jeg får råd, så blir den liksom mett i byen eller noe sånt da, tenker jeg. Hvis vi får det til med de små veiene vi har laget. Men vi får se. Skulle vi ha laget en buss som går rundt her? Um,
fordi vi har busser som går her bort igjennom. Vi har ingen her, og ingen egentlig her. Vi kan ha en som går på en slags rundgang her. Vi bør også egentlig ha en buss som starter her, tror dere ikke det? Det er rikfolkene mine må ha liksom noen slags form for goda. Og så kan de stoppe med båten. Skal den også kjøre til liksom her borte, kanskje? Ok, de har problemer med strømmen. Kan jeg pause? Og så har han stopp her. Jeg vet ikke om det er så lurt. Kanskje de heller skulle ha hatt... Ok, la oss glemme den bussen her akkurat nå. Fordi vi må ha en ny sånn her ting. Skal vi bare plassere ned to når vi er først i gang? Vi har råd til. Sånn. Hooray for the mayor! Hun ignorerte at vi var uten strøm i sånn her evighet da. Men det går bra. En på hver sin side i stedet for bare å lage en liten vei mellom. Sant det, Vommer? I stedet for en sti så kunne jeg ha laget en vei. Jeg kunne faktisk det. Det er helt sant. Men da har det sikkert vært det for firkantet før deg, så ja. Uff. Skal vi se. Emma må gå. Ok, ha det bra, Emma. Takk for at du stakk innom. Det var koselig å se deg. Tedro sier sorry for tekstbom. Tenker du på det lenger opp? Jeg må se i chatten. Jeg vet ikke. Jeg ser ikke noe tekstbom. Jeg vet ikke. Men jeg vet ikke. Som sagt, hvis du vil snakke om ting, så er det bare å sende melding. Det var buss jeg tenkte på. Create a new line. Ok, så vi begynner her. Og så har vi en her bortpå, så de kan fære på shopping. Og så har vi en der. Fordi at det er ganske nært liksom metron. Jeg tror i alle fall det. Jo da, det er metron. Og det er egentlig det vi trenger. Sånn. Da har vi den. Og så vil jeg ha en... En som går rundt her. Og så... Fær hit bort. Til metron, eller? Nei, hvor vi har metron han? Vi har her. Så vi kan ha en buss som går rundt her da. Som tar folk til metron. For jeg vil at flest mulig folk skal bruke metron. Så er spørsmålet, hvordan skal vi gjøre det med alle dere gaten her? Skal vi bare ha at den går i en runding? Eller, ja, runding, jeg vet ikke helt. Søren. Ta det med ro, folk. Det går bra. Vi håper det i alle fall. Sånn. Den går liksom bare i en sånn runding, sånn. Vi ser, vi har fryktelig mange line incomplete. Nå er problemet at, ok, så det er den rundingen.
La oss gjøre den sånn lysrosa. Å, den var vakker. Jeg liker den. Men da den her. Hvorfor den incomplete? Er det noe med veien, kanskje? Er den veien der koblet på skikkelig? For veien er toveiskjørt, men det var det her jeg lurte på. Funker det veien der? Hele tatt. Vommarstek, tusen takk for at du kom inn om. Og ha det bra. Kos deg med Overwatch. Hilde, streg og sjekk chatten. Ja, det er jeg. Det er for at jeg må tenke veldig mye. Complete line. Ok, men hvis vi bare går inn på bussen, så bare... Men den skal være complete, altså. For den snur jo. Så det må være noe med veien. Tenker noe jeg, da. Du starter en ny rute i stedet for... Skal vi se. Ok. Hva er det som blinker når jeg liksom holder over den? Og det er bare en sånn liten durt. Ok, så det er rikmannstrøket, så de må jo være gul. For liksom gull og sånn der, sant? Ja, vi har allerede en som er gul, men hvorfor er den... Den er oransje, egentlig. Vi kan gjøre den litt mer oransje. Sånn. Så blir det ikke noe problem. Den grønne der, den er veldig grønn, så det går greit. Sånn. Tror jeg, kanskje. Vi trenger mer industri. Først, så vi skulle ha laget noen veier her, da. Her har vi laget 6 veier. Jeg vet ikke hvorfor vi trenger så store veier her, men... Er det sånne veier jeg har laget? Nei. Sånne? Sånne rett ut. Hvorfor jeg har så store veier her, det vet jeg ikke. Men jeg føler jeg må fortsette i samme stil som jeg allerede har, liksom. Den linja her kommer til å bli... Vent. Vent. Sånn. Kan jeg... Ja da, det gikk akkurat. Jeg vet, det her ser fryktelig ut. Men det går bra. Dere overlever. Jeg har tro på dere. Ok, vi kan begynne sånn. Good job! Sånn. Vakkert, jeg vet. Jeg kunne jo fått plass til mer industri hvis jeg hadde brukt små veier. Så hvorfor jeg ikke gjorde det? Gud, han vet. Ærlig talt. Skal vi se...
datt litt av lasse på hva jeg vet, sier mygg. Og jeg til tre, jeg tror. Og ja, dere driver å snakke med hverandre, ikke med meg. Er det for at jeg er så treg at dere har gitt meg opp? For det skjønner jeg godt i så fall. Ærlig talt. For hva de her? For vi trenger egentlig ikke de her lenger. Tror jeg. Jeg tror det skal være koblet opp med hverandre. Vi får se. Og det ser ut som at vi ikke trenger den siste biten heller. Og da plutselig fikk vi mer plass til hus og greier. Det er bra. Den trenger vi ikke å fargelegge da. Sånn, og da kan vi også bygge mer unødvendige tjukke veier. Ja, den ble ikke koblet opp. Bra. Og så kan vi ha en vei som går... den ville liksom ikke. Det var liksom enten eller. Det var irriterende. Sånn da. Det her ser fryktelig ut. Det er bra det er et industriområde. Oi, her skulle det være søppelgreier, ja. Jeg vet ikke om det er nødvendig med den der veien, egentlig. Ok. Skal vi ha mindre veier på denne siden? Bare se hvor mye mer effektivt vi får det til. Har du husket vann og strøm? Ja. Under tvil. Ok, jeg må ta det helt opp der, ellers så blir det en sånn... nei, vi har ikke vann akkurat der. Bare vent og se. Denne lille trekanten her kommer til å bite meg i ræva senere. Det kan dere banne på. Så nå trenger vi mer butikker. Tydeligvis. Har vi laget sånne små butikker der, eller? Det har vi best. Det ser sånn ut i alle fall. Ja. Ja, ja. Sånn kan det gå. Når man ikke følger med. Jeg tror også vi må begynne å tenke på å kjøpe nye områder. Fordi at, hvis vi ser noe her, vi har litt område her, men jeg vet ikke om det å bli industri etter hvert. Eventuelt her kanskje bli industri. For her er en runding. Jo, her blir det industri. Og da tenker jeg liksom... ned den øya her blir det mer industri. Men vi kunne ha kjøpt det her området og laget en ny bydel, liksom neffer der da. Og da kunne vi, som senest Joyful, si, lage en togbane mellom dem. Skal vi ta og gjøre det? Så det jeg tenker på er den og den da. Egentlig. De er ganske billige. Så vi kan kjøpe den, ja. Den var ikke like billig, men det går bra. Sånn. Oi, hvorfor trykk det der? Det var der jeg skulle trykk. Da har vi litt større område. Jeg glemte å se så veldig mye på liksom... mineraler og sånn her. Vi har olje her nedpå. Oransje er fertil. Men jeg tror ikke vi kan lage liksom farmer og sånn. Jeg vet ikke. Noen ganger må man rope for at hun skal høre. Hun hører så dårlig når hun spiller. Jeg har dårlig hørsel. Vi skylder på det. Hallo, hallo.
jeg tenkte å si Salomonsen, men Saminus, hallo, velkommen, skal du være? Håper du har det fint. Det går ganske greit med byen min, egentlig. Vi har ikke gått kunk ennå. Det er ikke så alt for mye som har brønnet ned. Vi har ikke hatt noen sånne store greier, sånn store problem. Vi har til og med en rundkjøring hvor folk bor rundt. Så det er jo vakkert. Det var sånn at vi ikke skulle bare ha firkantet ting her. Fordi jeg er veldig flink å bygge firkantet. Så, ja. Og ja, jeg tror ikke vi har tatt så mye lån heller. Jeg tror vi gjorde den første streamen, så tror jeg vi tok litt lån. Men ja, solar power plant kan kanskje være interessant, jeg vet ikke. Jeg liker det lille huset her da. The Butler Residence, som ikke er tilkoblet en vei eller noen ting. De bare står der og klager på søpla hele tiden. Så det er jo for så vidt synd for dem, kanskje. Men jeg bare ler av dem. Jeg er kanskje litt ond. Sånn. Bygger litt mer hus. Vi har ikke så mye mer plass til det, sånne store butikker, da. Vi får se litt hva vi blir å trenge mer av. Det er klart. Søppel er noen som klager på. Processing state. Det er her greiene, altså. Jeg føler man kjøper så mye i sånne her. Sånne. Jeg føler jeg også skulle ha plassert dem litt bedre, for da hadde jeg ikke plass til en her. Her blir det plass der da, i så fall. Jeg vet ikke. Det er så mye fordi at du kan liksom putte ting i søppeldynga og sånn der, men tja. Jeg vet ikke, skal vi... Det jeg også lurer på, er egentlig om vi skal kjøpe ennå en sånn her. Men jeg ser liksom ikke noe forskjell. Så jeg vet ikke helt. Er det noe vits i? Vi har jo dem her da. Water treatment plants. Den kunne jo være greit å ha da. Jeg vet ikke helt, skal vi... Jeg kan flytte den her ned sånn her dit. Bare for at jeg vet ikke om den egentlig gjør noe særlig. For da kan vi ha den her... Det er sånn. Og den trenger sikkert å være koblet på sånn. Vil jeg tro. Skal vi se om vi ser noe forskjell. Det tar sikkert litt tid, gjør det ikke det? Tedro er heldig da. Mamma kom med 500 forskjellige typer kjeks. Jeg går ut ifra at du overdriver litt, men likevel, snilt da. Kom med kjeks og greier. Ok, så vi må prøve å huske på at det brune går liksom helt til den her nesten til slutten, bare lille øya. Vi må brenne det her inn i hukommelsen vår, rett og slett. Så får vi se om det blir leker. Eller, tja, vi får se. Vi får se. Vi må også flytte noe til industrien vår over hit, tenker jeg. Jeg tenker det blir kanskje det siste jeg gjør før jeg slutter å streame. Jeg kjenner halsen min allerede litt sånn øm og sånn. Så ja, jeg vil litt, jeg skal jobbe. På matbutikken, faktisk, på mandagen. Og vil ikke, liksom, fære og hoste og sånn der. Dette ble veldig firkantet. Nei, er du tilknyttet? Jeg tror det går greit. Jeg tror ikke den er tilknyttet skikkelig.
Hvorfor? Ok. Sånn. Den nå ser liksom litt ut som den er tilknyttet. Men jeg tror ikke de kan kjøre der. Vi håper det. Kan... Går ut det var 2-0 for mye? Det er ikke alltid det er bedre med mange filer på veien. Nei, det jeg er enig i. Jeg vet ikke hvorfor jeg begynte å ordne en sånn her tjukk vei, for eksempel. Det blir jeg sikkert å fikse etter hvert. Her, derimot, så må vi nesten ha litt bøy på veien. Sånn at Fubar ikke blir sur på meg. Og sånn at Vovmar ikke blir sur på meg. Sånn at ingen blir sur på meg, rett og slett. Det ser ut som noen sånne edderkoppbein eller noe. Men jeg må innrømme jeg liker det litt. Noe sånn? Se hvor mye mer plass du får til å bygge hus. Ja, ikke så mye egentlig, men... Det, ja. Litt mer. Så vi trenger industri. Tror dere vi har vann og strøm og alt det der her da? For jeg kan ikke love det. Ok, det her var mer tungvint enn å faktisk bare bruke den her. For å være helt ærlig. Sånn. Vann. Ja da. Strøm. Og ja da. Vi må ordne en ny sånn her da. Eller vi har solceller. Hva den... Så vi liksom ser... Den må selvfølgelig plasseres langs en vei, men ja. Har vi plass langs en vei, bare for å se. 160, og den her snurretingen lager 20. Ok, vi lager en snurreting akkurat nå. Men så kan vi ordne en sånn her en senere. Jeg vet ikke hvor vi kunne ha plassert den. Den var så veldig, veldig stor. Vi kunne ha plassert den på denne siden. Men da må vi lage en, enda en sånn her. Vi kan ha den her bortpå. Det kan vi. Solar updraft. Den lager også ganske mye. Hva den gjør? Den trengte også ganske stor plass da. Så vi har ikke egentlig plass der noen plass. Så den er den her bortpå. Og det blir litt dumt liksom rett at med... Den kan jo flyttes da, men... Jeg vet ikke. Det viktigste var å få til den her lille veien, tenkte jeg å si. Tror ikke du har så mye strøm der. Nei, jeg har sånn akkurat på kanten. Det ble ikke egentlig så mye vi liker. Skal vi putte ned enda en sånn snurre... Hva har jeg kalt den for da? Snurrevipp? Snurrevippsak. Sånn. Litt bedre. Akkurat på kanten. Fint. Bra nok. Ok. Men, byen vår har vært større. Mindre firkanter, hvis man ser på denne tingen. Den er rund og fin. Her borti. Begynner å bli ganske bra.
Vi har også fått inn et bibliotek til. Det er jo fint. Vi har veldig mye trafikk i rundkjøringen vår. Så vi må kanskje investere i litt mer metro og sånne der type ting. Jeg vet ikke. Tog kunne jeg sikkert ha hjulpet litt da. Men ja, jeg vil si meg fornøyd. Og la oss ta rett save. Dette er Smøla. Ikke Rotdalen, eller hva jeg kalte den. Hvor mange prosent trafikkflyt har jeg? Jeg vet ikke. Det har jeg egentlig ikke sjekket. Jeg glemmer litt å sjekke den der tingen som er i hjørnet. Gjør jeg. Men det er noe sånn. Solenergi virker kun om dagen. Sånn som jeg skjønte, for jeg leste på dere den største soltingen, ikke den der høye tingen. Jeg vet ikke hva den heter. Og der sto det at den bruker den lagre strøm om dagen. Så det som blir lagret liksom på, den blir brukt om natta. Så den er ikke helt håpløs om natta, så lenge den får nok strøm. Liksom. Så hvis det regner i 5 dager i strekk, så kanskje det blir et problem. Jeg vet ikke. Men ja, hvor lenge har jeg egentlig streamet nå? Skal jeg ta en uptime og se? Og nå tenkte jeg på en der Uptown Girl. 1 time og 48 minutter, cirka. Ok, greit. Du. Og nå kommer jeg til å ha den på hjernen. Resten av livet, sikkert. Huff og huff. Men ja, jeg vil si takk for at dere så på, og jeg skal prøve å få til å streame en gang til i helga. Jeg vet ikke helt når det blir, for jeg har tatt det litt sånn der utifra når jeg har lyst, for å si det sånn, i stedet for å ha faste tidspunkt og sånn. Så, ja. Jeg håper dere har hatt en fin stream, og ha en fin kveld videre. Ha det bra!